Programmet presenteres av HTG. Velkommen til sporten, hvor vi skal starte med FK Haugesund. Jeg har med meg ferdig Ankon Haaland. Det ble jo et late tap på Skagerrak Arena i går. 4-2. Siste gang så tapte de 5-4 opp i Molde. Har tapt begge de to siste, altså. Slupp inn 9 mål. Hva er det som er galt med FK-laget om dagen? Første kampen mot Molde synes jeg det var artig, med mye mål. Nå ble det ikke fullt så artig. Nok en gang med 4 innstoppende mål. FK Haugesund var et av de gjerrigste laget i sesonginnledningen. Så det store spørsmålet er jo hva har skjedd defensivt. Før vi snakker mer om det, grunnen til at vi ikke har FKH-gjester her i dag, det er at de kjørte med buss fra Mjøndalen, fikk jeg beskjed om, av alle plasser i formiddag, så det er ikke hjemme før ut på kvellingen. Men når vi skal kikke nærmere på denne kampen, da, hva er det som har skjedd? Mikkel Dessler forsvant til Frankrike for noen uker siden. Hadde han så enormt å si for antallet innsluppende mål og så videre? Ja, Mikkel Dessler var en sentral faktor der. Tore Pedersen var også en sentral faktor der. Nå prøver de å jukse litt til. Jeg tror kanskje trenerne bommet litt på uttaket denne gangen. De satte en Bojang på venstre bekk. Det burde de aldri gjort. Han var ikke klar for det. Han heller ingen venstre bekk. Så der mistet de mye. Men det var en tanke der, så var nok at de ønsker å spille Tore Pedersen mye varmere i den høyre siden, som har vært veldig viktig for FKH. Altså den Dessler-Sandberg-konstellasjonen har vært veldig viktig, både offensivt og defensivt, så det er nok derfor tanken bak å ha Bojang på venstre bekken var nok for at de skulle styrke den siden der. Men det synes jeg var feil. Ja. Når det gjelder debutant Sulaiman Bojang, så sa jo lagkammeraten hans i Sarpsborg, Bjørn Inge Utvik, til meg i forrige uke at han ser på Bojang kun som høyrebekk. Uansett, nå plasserte han på venstre i går, det blir kanskje med den ene gangen, men hvordan kom han i det hele tatt fra debuten sin i FK-drakten? Altså, du ser jo han har elementer av spisskompetanse med farten sin og så videre og så videre. I går ble han satt opp i litt for mange situasjoner så han ikke håndterte. Så jeg synes faktisk det er litt urettferdig mot han nå, og så bare setter han inn der. Så han var nok litt uheldig i går og bør nok aldri starte den kampen som en venstreback. Vi kan jo ikke skylde alt på forsvaret her. Er det en slags kollektiv svikt? Er det tross alt spillere som står frem, synes du? Ja, du kan ikke bare skylde på forsvaret, fordi at det er mer kompleks fotball enn som så. FKH bommer på mye i går, de bommer på presshøyder, de bommer litt på spillere i form. Terkelsen nå bør kanskje få seg en pause. Jeg synes Mats Berge Sande ser frisk ut, sammen med Naustdal. Altså, så nå er det flere ting som gjør, så nå trenger FK Haugesund skikkelig en samling denne uka her, for å stramme seg opp, både defensivt og kanskje med antall spillere som skal spille på de rette plassene. Lillestrøm til Helga. Ser du noen sjanse der for at de slår tilbake? De fremstår jo som et helt annet lag på himmelbane. Ja, FKH er fryktelig solide himmel. Nå møter de et veldig godt lag i Lillestrøm. Stor flyten hadde en liten tap mot en av de beste lagene i Helga. Men utenom det så har de vært ekstremt solide. Og så møter de et gresslag, så de har, FK Haugesund har ingen fordeler der. Så det blir en vanvittig tøffe kamp. Men hjemme er FK Haugesund bondsolide. De er gode offensivt, og der er de gode defensivt. Så det skal bli en kjempekamp. Vi må snakke litt om Brann, og ikke minst Eirik Horneland også, og for så vidt Fredrik Pallesen Knudsen, som debuterte for bergenserne i går. Litt heldige kanskje da de vant 3-2 over Sandefjord, men for noen jubelscener og for noen følelser Eirik Horneland viste etterpå. Ja, for det første så er det ekstremt viktig for fotballen å ha Brann opp i Eliteserien, men for Eiriks del så var jo dette her ekstremt forløsende. Men den uka de har hatt nå, jeg tror ingen av oss kan sette oss inn i hvordan det egentlig har vært, for det har vært himmel og helvete for dem. Så dette her er unnt, i hvert fall jeg, min venn Erik, veldig mye. Har du fått snakket med han etterpå? Ja, litt på meldingen har vi snakket, så han er nok noen kilo lettere nå. Ifølge Horneland virkelig har fått en sånn oppreisning de siste ukene, og så kulminerte det med denne her pressekonferansen i slutten på forrige uke, hvor han virkelig sto frem som en leder. Føler du at posisjonen hans har liksom økt i det siste?
Ja, altså det er jo mange som har sagt at Erik ikke er en god nok trener basert på Rosenborg, men det er jo folk som ikke har kunnskap og peiling om hva egentlig Erik står for. Og som leder, det viste han jo veldig godt i Trondheim også, og nå fikk de jo bare enda flere bekreftelser på hvor store lederegenskaper han har. Og det som har skjedd, det står jo så langt ifra Erik sine holdninger og verdier. Så det har nå vært en stor krasj, så hvor måten han håndterte på det, det er helt forbilledlig. Men hvordan brandspillerne har håndtert seieren over Fyllingsdalen, det var jo da dette nærspillet kom natt og etterpå. For et rør! Ja, og det er nok sikkert enda verre enn det som folk vet jo. Men dette handler ikke om bare en enkel hendelse, dette er nok en kultur som har vært i brand. Så kanskje dette her da skal til for oss å rydde litt opp i grupper der oppe, men det som er så trist er det jo at Erik får først den rydde jobben opp i Trondheim, og så kommer han til dette her, så han har jo vært ekstremt uheldig, og kanskje, ja, timingen hans har ikke alltid vært helt bra heller. Vi nevnte forsvarsproblemene til FK Haugesund innledningsvis her. Nå slipper altså FKH Fredrik Pallesen Knudsen til Brann. Palle spilte en meget bra kamp i går, synes jeg. Han koste seg på der og taklet og grepset til, sånn som han elsker. Hvis det stemmer da at FK Haugesund slapp han for 250 000 kroner, hva sier du om den avgjørelsen når man nå ser hvordan FK Haugesund sliter bakover? Nei, altså det som FK Haugesund mangler akkurat nå, det er jo en skikkelig leder. De har en i Benjamin Tidemann, men utenom det så er det alt for stille. Og når du ser Palle sin opptreden i går, så lyser en av lederegenskaper, en som vil noe, en som drar guttene med seg. Og at FKH selger han for 250 000, det er en liten skandale, basert på det du ser på de har på benken i går, og at de ikke har fått inn noe inn. Så det er hårreisende logistikk av FK Haugesund. Du er enig, det gnistret av Palle på Brannstadion i går. Ja, ja, men det så du jo på hele opptredenen hans. Altså, det var en ekstremt tilstedeværelse. Han fikk publikum med seg. Og sammen med Sivert Helten Nilsen også var mye det samme. Altså, det var oppoffrelse, og det var glød. Og akkurat det FK Haugesund hadde trengt i går mot Odd. En som sto frem. Per nå så har FK Haugesund to midtstopperer, Benjamin Tidemann og Ulrik Fredriksen. Det går rykter om at de ser på en danske midtstopper som spiller på nivået under Superligaen. Du vet sikkert ikke hvem det er, men du mener det er feil prioritering da de hadde en god stopper inne altså? Ja, de burde jo aldri stoppe Palle før de har fått inn det nye, sånn at det hadde vært overlapping der. Men jeg forventer jo at FK Haugesund får en ny stopper denne uka her. Ellers er de ute og kjører altså. Så de må ha en ny stopper inn denne uka her. For oss å få konkurranse på de som er der, men også for oss å komplementere stallen. Det har jo gått bra med FK Haugesund lenge, men det har altså sviktet kapitaltår på bortebane de to siste gangene, selv om de egentlig spilte en god kamp mot Molde. Men hva skal de gjøre for oss å begynne å ta tre poenger borte igjen? Må de bli mer kyniske, ikke spille så åpent som de gjør på himmelbane? Borte? Ja, først og fremst må de være mye tydeligere i hvordan de fremstår. Nå er de i pressøynene deres, og måten de presser på nå, det er for store avstander, og de er for utydelige med det. Og ja, gjerne litt mer kyniske, for på bortebane så handler det stort sett om å hente hjem et poeng, og da må du være tydelig i det du gjør, og du må være kanskje litt lave, og så får du kjøre på overganger og dødballer, som FK Haugesund er god på. Så en mye mer tydelighet på bortebane, det må de ha hvis de skal ta poeng fremover. Da har vi skiftet ut Ferdinand med Ørjan. Ørjan Aldendal Kallevik, som er mentaltrener i FK Haugesund. Og når det gjelder dette bortebanekomplekset som er begynt å bygge seg opp for FK Haugesund, da, er dette noe dere har begynt å jobbe med, eller føler dere må ta tak i nå i FK? Ja, det er jo en veldig interessant situasjon den er i, hvor Haugesund Sparebank Arena virkelig er blitt et fort. Men så uteblir resultatene på utebane, så jeg tror ikke fasiten på det her er veldig enkel. Det er noe komplekst og mange faktorer som spiller inn, men jeg håper Bulle og Josoko er godt i gang med å se nærmere på dette. Men du som mentaltrener er ikke blitt trukket inn enda for å prøve å løse opp i dette? Nei, mine oppgaver nå om dagen går mest på å følge opp 1-1, og da er det jo mest de individuelle behovene og ønskene til enkeltspillerne jeg fokuserer på, og i de samtalene så har vi ikke kommet inn på den tematikken du viser til nå. Nei, bør kanskje gjøre det etter hvert. Det er altså sånn da at FK Haugesund har ikke vunnet på bortebane denne sesongen, og så har de ikke tapt på himmelbane. Tilfeldigt,
Neppe. For det er jo alt for åpenbart at det kan ikke være tilfeldigheter. Hvorfor er det så mye vanskeligere å spille på bortebane? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Og så tenker jeg litt sånn at når vi ser på resultatene borte, så må man tørre seg se litt bak selve resultatene. Nå har han jo spilt mot både Rosenborg og Molde og Bodø-Glimt, som er kandidater til å være helt oppe i toppen der. Og vi ser jo at mot Glimt og Rosenborg så gjør han en veldig god prestasjon. Selv om kanskje resultatet uteblir i Bodø, og mot Molde nå siste år, så gjør han jo utrolig mye bra, synes jeg. Men det mangler siste finishen, sånn at det blir poeng. Ja, det er jo noe der, og om det handler om fokus, om det handler om selvtillit, om det handler om at spenningen i kroppen er for høy eller for lav, det er jo et godt spørsmål. Det blir jo litt spekulasjoner fra min siden nå, da. Men det er klart du føler en trygghet når du har hjemmepublikummet i ryggen. Du føler en trygghet når garderobedøra går utover i stedet for innover som vi gjør på bortebane. Ja. Fotballspillere er vanedyr, kanskje? Ja, det er helt sikkert. Og jeg kan jo si at spillerne her, de synes jo det er supergøy å spille hjemme. Det er supergøy å ha hjemmepublikum i ryggen, og det er helt topp å slippe å reise. Du gleder deg mye mer til de kampene? Ja, det er det veldig mange som gjør. Som du sier, at en har de faste rutinene inn mot kamp, men mens når du spiller borte, så er det andre reiserutiner fra gang til gang som kan spille inn. Og så ser jeg jo for meg litt dette her med fokuset, nå når dette er blitt en greie med borteresultatene, at fokuset om at vi må unngå å tape nå også, eller vi må vinne, da blir liksom fokuset flyttet på resultatet. Og det kan jo gjerne gjøre at fokuset til spillerne kanskje forsvinner litt vekk fra selve prestasjonen, altså de tingene du kan gjøre noe med. Er det dermed farlig å diskutere dette og gjøre det til et tema, for da henger en seg enda mer opp i det? Ja, altså i toppidretten så følger du med krav og forventninger, og sånn skal det være. Og det er jo, det er jo spillernes oppgave å håndtere nettopp det. Men det er klart det at det er et fokus på, det vil jo kunne påvirke spillerne, det er det ikke tvil om. Vil du spille inn overfor Eirik Opedal at skal vi ta oss en time med spillerne nå en dag? Det får være Eirik og Ko sin avgjørelse. Jeg er klar hvis de ønsker det, og det vet de. Så vil det garantert virke i tilfelle? Jeg håper jo det. Ja, kanskje det er det som må gjøres. Nå skal vi over til Avaldsnes damene som møtte Vålerenga på lørdag på Skeie. På Hima-banen da altså. Vet du hvordan det gikk? Ja, det var et poeng der. Ja, der ble det ett poeng i alle fall. Det var Hima-laget som kom best i gang da Avaldsnes tok imot Vålerenga på lørdag. Bare 11 minutter er spilt da kaptein Robin Dekker stusser inn 1-0 til vertene. Hovedstadslaget slår i midlertid tilbake etter drøye halvtimen. Det er den tidligere Avaldsnes-spilleren Andrine Tomter som etter hvert får slått inn. Og til slutt ender ballen opp hos Katie Stengel som setter ballen i mål fra kort hold. Offside-protestene fra Avaldsnes-benken blir kontant avvist av dommer Ola Kellerhals. Dermed går lagene til pause på stillingen 1-1. Jentegjengen på sidelinja har i midlertid store tru på at Avaldsnes slår tilbake i andre omgang. Avaldsnes får skikkelig støtte fra en gjeng fra Sunnhordland i kampen mot Vålerenga. Hvor er dere fra? Vi er fra Trått, Stord og Solid. Og dette har dere gledet dere til lenge, ser det ut for? Ja. Er det Olaug Tveten som er den store favoritten? Hun er jo fra Trått selv. Ja. Så hun har spilt godt i dag, synes du? Ja. Er det hun som er forbilde også? Litt. Vinner Avaldsnes i dag, tror du? Jeg håper det, og jeg tror det. Kunne du tenkt deg å spille på Avaldsnes når du blir enda bedre enn du er nå? Ja. Så det er liksom målet, altså? Kanskje ikke akkurat da, men det hadde vært kult. En som syntes det var kult å være tilbake på Avaldsnes igjen, var Elise Thorsnes, som skiftet ut den stripete Avaldsnes-drakten med den blåa Vålerenga-trøya i vinter. Vossa-jenta smilte bredt, selv om det bare ble 1-1 og poengdeling på lørdag. Ja, Elise, tilbake på Avaldsnes, sitter i god stund. Hvordan var det å komme inn på her i dag? Nei, altså, jeg trives godt her. Det er alltid kjekt å spille kamp på Skeie, så ja, fin opplevelse da. Jeg traff det mange kjente her på sidelinja. Masse kjente på både sidelinja og på bana. Og oppe i klubben, så rundt hele klubben, så er det veldig kjekt å være tilbake. Det ene er poenget som dere endte opp med. Hvor fornøyd eller lite fornøyd er du med det? Nei, selvfølgelig så vil han jo alltid ha 3 poeng, men så
synes sånn som kampen utvikler seg, så er det vel et rettferdig resultat. Men altså, kjekt å være tilbake på Karmøy. Altid kjekt å være tilbake på Karmøy. Ja, Robin, håret ligger fint nå, ser jeg. Takk. 1-1, du skårer Avaldsnes sitt mål. Fornøyd med egen innsats og lager sin innsats? Ja, absolutt. Vi har gått inn i oss själva og hittet tilbake til lite det laget vi var förra året. Den som presser högt og jobber hårt. Og det passer oss fint, så jeg er jättenöjd med laginsatsen idag. Du skårer idag, du skårer i cupkampen sist. Kommer du til å kreve nå at du skal bli flyttet fremover på banen? Nei, men jeg får mine sjanser på køene og på frisparker og sånn, så det er bare å forsøke å få inn det. Jeg har fått inn 2, så det er bare å fortsette. Forresten, jeg har alltid hatt inntrykk av at du har hatt et godt forhold til trener Thomas Dahle. Nå er han tilbake i neste uke. Hvordan ser du på det? Jo, men det er bare fint. Thomas er en jättefin kille. Det er klart hans røst saknas. Han er den som peppar på og gir mye energi, så kommer han tilbake neste vecka så er det bare bra. Kolla, du gjorde jobben til dommeren på slutten der, minnte han om at nå er Tio ute. Du var fornøyd med det ene poenget da, kanskje? Ja, så når Tio er ute og de har en dødball imot, så må du vel prøve på alle midler for oss å tirre noen. Men det fikk noe tatt han, og han gikk noe ut, så det var kanskje nok. Apropos innsatsen din på sidelinjen der, du hadde nok en spennstopp på slutten der, som jeg ikke har sett maken til. Nei, det er jo få ut vibrasjoner i banen som er viktig. Neida, det er vel viktig å ha engasjement og trøkk og energi, og det skal både vi trener på og spillere nå, og da smitter vi over på hverandre, og det gjorde vi bra i dag, tror jeg. Dere har virkelig fått et løft i det siste, og det skulle ikke vært så voldsomt ikke til heller etter dere hadde slått Vålerenga her i dag. Nei, hvis det er et lag som skulle ha muligheten, så er det vel med som har størst muligheter til å avgjøre kampen, så vi kunne vunnet kampen. Nå er Thomas Dahle visst nok tilbake igjen fra sin sykemelding på mandag. Betyr det automatisk at han er tilbake i førersetet igjen, eller? Det får vi ta når han er tilbake igjen. Vi vet ikke mer enn at han hukasmot dukker på mandag og tirsdag. Så da ordner vi det med et godt team, så det fikser vi fint. Blir det uansett greit for deg å få avlastning i og med at du har fungert som A-lagstrener for 2 lag i det siste? Ja, det koster litt for meg, men det er jo mer at det går ut over de andre. Altså, det går ut over 2 lag hvor jeg ikke klarer helt å dekke over det som jeg burde dekket over. Så det er veldig det som er kjipt. Olu, du ble kåret til Avaldsnes beste i denne kampen. Det er ikke første gangen det, men er du happy både med egen innsats og 1-1 resultat her da? Ja, jeg er bare veldig fornøyd med hele lagets innsats egentlig. Jeg synes alle stod på sånne helter i hele kampen, og ja, ballen fyker litt ut og hit og liksom frem og tilbake, så men vi står på gjennom hele kampen og drar i land en uavgjort, selv om det kanskje fort kunne blitt seier også, så jeg er veldig fornøyd med lagets innsats. Men det at du igjen leverer varene, må du takke fanklubben din fra Stord for det? Ja, de gir meg en liten boost, da skal jeg ikke legge skjul på. Det er veldig kjekt å høre litt heying fra Sio der, så utrolig at de vil ta turen til Avaldsnes i dag. Ja, kjenner du hele gjengen der? Ja, det er trottjente, vet du, så det er gamle klubben min, moderklubben min, så jeg kjenner. Jeg vet godt hvem de er og har sett dem på trottbanen og på fotballskolen og sånn, så ja, det er kjekt. Ja, du har ikke tvil om hvem som er helten deres i hvert fall. Nei, det er jo sikkert kjekt når det er fra samme plass som så ut på banen der, så det er kult at de kommer og heier. Ja, gledescener på Avaldsnes etter det viktige poenget mot Vålerenga. Ingen trenger diskutere om Avaldsnes holder seg i toppserien nå lenger. Neida, nå ser det ut som et godt fotballlag. De har fått god struktur, de har fått spilt inn et lag. Så nå ser det ut som et kollalag. Et kollalag, rett og slett. Vi skal til 3. divisjon, hvor ditt Jerv 1919 spiller. Du er jo nå blitt permanent trener sammen med Ingolf Olsen der. Møtte Express. Hvor er de fra? De er fra Grimstad, ja. Ja. Et lag som har fått en del forsterkninger i det siste, men som likevel er tippet i bånd. Dere leder 1-0 på bortebane der etter scoring av Fredrik Deilkås på et fint skudd. Men i sluttminutterne så skjer alt seg. Ja, det rekner fullstendig. Vi har muligheter til å score både 2 og 3, og så blir vi litt for ivrige. Vi er litt
litt for opptatt av å score 2-0, så glipper det litt bak. Så skårer de 89. minutt, og så vil vi ha en scoring, og så 2 minutter på overtid, så får de et mål etter et innlegg der vi ikke følger mann. Så det var en veldig, veldig tung dag, for å si det sånn. Ja, tunge busstur him, 2-1 tap for Jerv 1919 altså. Åkra spilte sin andre uavgjorte kamp i årets 3. divisjon, da de spilte uavgjort 2-2 mot Sola. Erlend Drivenes skåret på en heading allerede til 2 minutter. Daniel Kvalvågnes var den andre målskåreren til Åkra, utlignet til 2-2 etter 63 minutter. Så ser vi her at Sola har en gedigen sjanse på slutten, men det ender 2-2. Åkra har nå 31 kamper på rad uten tap. Spilt nesten 3 sesonger uten å tape. Imponerende. Ja, de er fryktelig gode. De er nok litt tynne, men de har 12, 13, 14 mann, så er meget solide. Og jeg er virkelig imponert over Åkra, både over tid, men også under Geir Egil her, hvordan de fremstår. Og det er et solidt tredivisjonslag. Når det gjelder neste helgs motstandere, da, husker du både, ja, dere husker deres egen motstandere, håper jeg, men Åkra sier nå? Ja, vi skal møte videre hjemme et lag som har gått på 2 tap. Så vi møter et lag som tipper i opprykksriden, så vi møter et såret dyr, så det blir en ekstremt vanskelig kamp. Åkra skal bort mot Don, som har hatt en god start på sesongen, så det blir en håndfull for Åkra. Så begge lagene fra her møter veldig god motstand i helga. Vi håper likevel på 2-3 poeng hver. Det var det vi hadde i sporten i dag. Programmet presenteres av HTG.